Det er klart det andre. Ja. Men jeg sitter her og ser på noen låter som kanskje kunne vært noe for det engelske markedet, altså. Ja. Og der tenker jeg på den Rykteforteller. Ja, Rykteforteller ble jo skrevet alt for sent til det var. Da hadde jeg pellet meg hjem fra London. Men hadde det vært skrevet da, og siden det er en slik kjekk og stilig sang. Ja. Og ikke minst kunne vært på engelsk, men på norsk. Ja, jeg må bare få høre på norsk. Altså, jeg har en liten idé her nå, Egil. Ok. Rykte forteller at du elsker meg. En venn har hørt det fra sin bror. Det ligger nær å anta det var deg som sendte kort fra Gud vet hvor. Det er nesten ferdig å måtte avbryte noe, men så vakker er denne sangen. Så tenker vi at hvordan kan man altså tilpasse denne nydelige sangen til internasjonal marked? Dette har Ylvis forsket igjen. Yes. Her har Ylvis virkelig gjort sitt, altså. Og nå har vi altså Christian her, som representerer på en måte boyband-tradisjonen. Og så har vi Unge Eggum, som ikke er en typisk boyband-er, men man kan si mye om Eggum, men det kan man ikke si. Nei, det kan man ikke si. Men hvordan vil det da være å forene disse to stilartene? Og det har Ylvis gjort. Mine damer og herrer, Ylvis! I'm in love with you. A friend has heard it from his mum, and it's quite obvious to believe that you are sending cards from God knows where. Oh, but now I know you're watching me to see if I am here to stay. Oh, but there's no happiness in sunshine from yesterday. Oh, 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 oh. Rumor says that I'm the one for oh, you. Oh, oh, oh. That heartbreak didn't make you wise. Oh, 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 oh. You send me letters saying you're okay, but I think you're about to fragmentate. You send me cards, but I always like to give and take. Read you like an open book. I didn't give you a receipt back then for what I took. You know, baby, I've heard some rumors that you're going to leave my life, and I'm so sad. But you know, I know deep inside of me that one day you will come back for me. And that day, honey, I'll sing for you. That day I'll sing, baby, I don't believe. And I always like to give up. Clap your hands. Goodbye.
til this.